President, jeg hadde egentlig ikke tenkt å ta ordet, men jeg må si jeg blir litt overrasket over Marit Arnstads siste innlegg, hvor hun mener at Høyre og Venstre presenterer splittende retorikk i denne diskusjonen. Det er regjeringen som har lagt frem en redegjørelse. Det er Stortinget som skal diskutere den, og da må det også være lov til å diskutere ulike sider ved den, både hva den inneholder og hva den ikke inneholder. Det er også regjeringen som har sagt i sin regjeringserklæring at de skal utrede hvordan EØS-avtalen har virket for Norge de 10 siste årene. Da må det være lov å spørre om det ikke hadde vært mer relevant å diskutere og utrede hva EUs utvikling får å si for Norge de neste 10 årene. Og president, det er en regjering som må tåle å bli utfordret på de standpunktene regjeringen har. Og både jeg og andre har i lengre tid forsøkt å få regjeringen i tale med tanke på hva som skal utredes, hvilke rammer utredningen skal ha, hvilke forutsetninger som skal ligge til grunn. Men da har vi altså i salen her blitt møtt med at dette er en type inkvisisjon som man ikke er vant til. Det synes jeg er en rar måte å debattere på. Og president, hvis man først skal peke på hva som står i forskjellige dokumenter, så er det jo Senterpartiets egen finansminister som har sagt at EU nå er blitt mindre viktig. Det er på Senterpartiets egne nettsider det står at EØS-avtalen er en juridisk tvangstrøye. Det må Senterpartiets representanter her i salen tåle å bli utfordret på. Og så, president, la jeg stor vekt i min innledning på de områdene der jeg deler utenriksministerens beskrivelser av hvilken retning EU går i. Jeg mener de er riktige, men jeg mener at det må få andre konsekvenser for den norske EU-debatten og for den norske debatten om samarbeidet med EU enn det regjeringen legger opp til. Jeg mener at det som mangler i redegjørelsen er at utenriksministeren trekker konklusjonen av den beskrivelsen hun selv gir. Og det kunne jeg ønske meg en større debatt om. Så registrerer jeg jo at det er bevegelse i mange partier nå knyttet til EU-spørsmålet. Det er et parti som skal ha landsmøte til helgen, som også har reist den debatten. Og jeg har stilt spørsmålet før, og jeg stiller det for så vidt igjen. Når det er krig i Europa, og noen partier mener det er utidig å diskutere NATO, noen partier mener det er utidig å diskutere EU, hva skal vi da egentlig diskutere når det er krig på vårt eget kontinent?